det nesten utrolig at det går an å få det til så dyrt da. Jeg hadde jo egentlig sett for meg et ordinært stupetårn og ble litt overveldet over det som kom. Det var ingen som var forpliktet til å ta dette. Jeg la det frem som en idé, den ønsket i seg. Og jeg har vært så flau over det som har skjedd. Det politikere, entreprenører, kanskje hele ideen. Det en kollektiv svikt. Stories from Norway. Premiere 19. februar på TVNorge.